Memoplanner har talesyntese. Det betyr at alt du trykker og holder på vil leses opp av Memoplanner. Trykker du for eksempel på klokka, så vil Memoplanner lese opp tiden som i dette tilfellet klokka er 11:15. Hvis dette ikke skjer på din Memoplanner, må du legge inn talesyntesen. Da går du på meny, videre på innstillinger, så går du på system, og her har du en linje der det står talesyntese. Trykk på denne, og last ned stemme. Her kan du velge om du vil laste ned Kari eller Ola, eller begge deler. Klikk så på last ned, og Memoplanner starter nedlastingen av talesyntesen. Når denne her er lastet ned, så kan du da velge om du vil bruke Kari, som da er en kvinnestemme, eller Olav, som er en herrestemme.